the star. You can't stop my shine. I'm Bobby Cloud 9. My head's in the sky. I'm solo, I'm riding solo. I'm riding solo, I'm riding solo, solo. Yeah, I'm feeling good tonight. Finally doing me and it feels so right. Oh, time to do the things I like. Going to the club, everything's alright. Oh, no. Hallo, hallo, hallo. Velkommen til videoblog direkte fra Steinvika. Jeg er Nina. Og du er Linda. Snu kameraet, så ser du. Ja. Og nå blogger vi direkte fra Køyetinget og bytter over i de to småbarn. Det er dritfett. Her sommer Nina. Ja. Her sover Linda. Begge har pesen opp i senga, så da... Og så prater vi med hverandre på Facebook. Det er litt lettere. Og Linda datter senga to unger i går. Ja, det trenger du ikke å snakke om nå. I dag har jeg vært på jobb. Det var så fascinerende. Fascinerende at det at ingen kommer inn om søtken og kjøper seg burger eller baguette. Er det ingen som er sulten i dag, eller? Eller har folk lært seg å lage mat selv? That's the big question today. Ellers, det skjer litt da. Morgon skal vi ut og drikke. Hvem er vi? Jeg og gjengen da. Og hvem er gjengen? Nei, det er Sina, vet du. Sina er gussen! Sina er uten som prater for mye. Sant. Og Sina... Du prater ikke så mye som Sina. Sant. Oi, i morgen morgen. Som bare sitter, sant. Som bare sitter og puser. Det var fy faen for en gjeng. Altså, Anna. Og... og hva flere nå? Jeg vet ikke hvor flere. Sant. Hvor lang er det nå? Nå er vi på 2 minutter. Ja, da må vi avslutte nesten snart. For det blir tar 100 laster på YouTube. På YouTube er helt mange. Plutselig at jeg må redigere og sånn. Ja, greit. Ha det. Mange.